Velkommen til forum i dag. Vi sitter i studio, Finn Jarle Sele og meg. Og jeg heter Anita Appeltun Sele. Og har med oss en bok med aviser om siste nytt og hva som skjer og, i verden. Skal vi ta litt om det? Og det første jeg har oppe her er Finansavisen. Og der er to Finansaviser. En fra desember. Og der står det at 7 av 17 eksperter spår fortsatt oppgang. Men etter at det skjedde, så var det nedgang i boligmarkedet. Da, sant? Så var det nedgang i boligmarkedet. Masse negative opplysninger om at noe gikk det galt med Norge. Da skrev Norge i dag ganske sterkt om at det trodde ikke vi på. Og det siste her, der Finansavisen jeg har, der står det at brennhet budrunde sa nei og tjente 500 000, altså ekstra overtakst. Ja. Det er Oslo. Det er Oslo sentrum. Hvorfor blir det sånn? Hvorfor hadde de 7 av 17 rett? Hvorfor er det så voldsomme priser på boligmarkedet? For at det, egentlig så kan du jo si at boligmarkedet i de store byene er jo litt... Det er jo tøft for de som skal kjøpe i alle fall. Selv om det er heldig for de som skal selge. Men hvorfor er det sånn? Er det for lite boliger? Ja, det er jo for lite boliger. Fordi at det kommer 10 000 mennesker hvert år inn til Bergen. Og så kommer det mange ganger så mange inn til Oslo. Ja. Sånn at disse byene får en økning på Oslo på bortimot et par hundre tusen i nærmeste fremtid. Altså hvis vi ser en 10-20 års sikt. Og Bergen får en økning på mellom 50 og 100 000. Og så kan du gå ut på finn.no og se hvor mange tomter som ligger ute. Jeg snakket med en utbygger i går, og jeg sa det var 8 tomter som lå ute på finn.no sist gang jeg så i avisen når det gjaldt Bergensområdet. Og han sa det at det var ingen som lå ute i Bergen. Altså det er ingen som vil selge byggetomter? Nei, vi lever i overreguleringssamfunnet. La oss nå si så det er. Det hadde vært masse tomter som lå ute, og prisene ville ha sunket på tomtene når det var mange som fikk lov å legge ut tomter. Men de har laget så mange lover, så mange planer, så mange reguleringer. Og en ting til så viktig. Stoltenberg økte antall ansatte i offentlig administrasjon et sted mellom med 50 og 100 000. En del av de var heldigvis lærere og sykepleiere. Og jo flere ansatte vi får i offentlig administrasjon, jo lengre tid tar det før noe blir godkjent. Nå er det 8 år å vente for å få... Det er jo egentlig fordi at det skal bli kortere tid. De sier det skal være flere om jobben. Den sosialisme er ikke det at noe skal gå fortere. Sosialisme, det er den store planen. Og den blir mer og mer utfyllet. Og etter så hvert som den store planen blir mer og mer utfyllet, så er det mindre som skjer. Og Sovjetunionen er jo det typiske eksempel på dette. De skrøt opp i skyene inntil det brakk sammen under sin egen vekt. Og de sa at de kom til å gå forbi USA, det kom til å bli best i verden, og så videre. Men nå har vi slått inn på den samme veien, overreguleringens tidsalder, der det gjelder å få ansatt mer og mer folk for å få mindre og mindre gjort. 8 år nå for å vente på et småkraftverk. Så han som har søkt om det, han dør jo før han får ja eller nei. Altså ikke sikkert han får ja, men for å få et svar over hodet. Olav Thon sier at hvis han hadde nå fått et svar i løpet av 3 år på å bygge ut noe i fjerne distrikter oppe i Hallingdal eller i en by, så kunne han ha betalt flere milliarder mer i skatt. Men problemet er at han får ikke noe svar. Det er hverken ja eller nei. Så jeg må bare presentere et annet paradigme enn myten som du leser, Anita, i Hører på Stortinget, leser i avisene, at vi har et effektivt styresett. Vi har et totalt ineffektivt styresett, og prisen, det må de betale. Så betalte 500 000 kroner ekstra i en budrunde, fordi det ikke finnes noe tilbud lenger som er stort nok, fordi det ikke legges ut tomter. Og det finnes ikke tomter lenger i Bergen, og litt grann i Oslo. Og her i Oslo så var det da altså at folk gikk mann av huset for å kjøpe en treroms i Oslo. Det betyr at det, og den som fikk budet hadde 500 000 mer første bud. Og jeg snakket med en snekker i går. Ja. Han var kommet tilbake til Bergen etter 7 år. Nå skulle han få seg en bolig å bo i, leie. Ja.
Og for en 60-70 kvadratmeters leilighet i Bergen så må han betale 12 000. Det er vel halve lønna som han får utbetalt etter skatt. Det må han da betale for å få seg noe å leie. Men ikke nok med det. De møter fram 40 på visning på en leilighet som skal leies ut for 12 000, så er 70 kvadratmeter. Så hvis du er så heldig å få noe i det hele tatt, så må du betale halve lønna di. Og så sitter de i rådhuset i Bergen kommune, Anita. Se det for deg. 14 etasjer. Og lar ikke folk få lov å legge ut boligtomter. Og hvis Bergen kommune ser forholdsvis liberal, tillater noen å legge ut noe, så kan du være helt sikker på at de stanser det i fylkets hus. Der er noen rabber, og de fant noen strå der, så sier de nei til at det blir lagt ut nye tomter. Så okay. Dette vil bli verre og verre og verre. Hvis ikke de blå-blå klarer å faktisk redusere lover og regler og forskrifter med 25%, slik de har lovet, de må starte straks, så de kan begynne på plan- og bygningsloven, sånn at de som skal kjøpe bolig, de og dette er ikke snakk om de unge, men de eldre som kjøper bolig i Oslo sentrum, slipper å betale nesten 5 millioner for 83 kvadrat. Det er for tøft. Men nå må vi gå over til neste ting. Si det sånn, gi det en kristelig slutt. De trenger skikkelig forbund, alle sammen. Det gjør de. Så går vi over til Klassekampen. Du liker Klassekampen, du. Ja, det er en kvalitetsavis. Av og til så sier jeg at ganske tynn i forhold til Norge i dag. Av og til sier jeg at det er den mest kristne avisen i Oslo, fordi den refererer det som konservative kristne sier, i stedet for å tillegge de en hel, masse synspunkter. Men de refererer også da Valla sier her, og hun mener at reservasjonsrett ikke truer fri abort. Jeg tror dessverre at hun har rett, at reservasjonsretten ikke truer abortloven. Men hun slår dermed beina under Jens Stoltenberg og hele 8. mars og 1. mai-komiteen som vil ha denne reservasjonsretten, som er blitt en stor sak, enda det dreier seg om en menneskerett og noen få leger som ikke har samvittighet til å ta livet av barnet i mors mage. Og hun sier at den reservasjonsretten kan godt være for at det truer ikke abortloven, som de andre påstår. Hun snakker sant av og til. Gerd Liv Valla. Gerd Liv Valla har jo alltid vært en real dame. Det er lov å ha feile synspunkter, så vi skal ikke si noe negativt om folk bare fordi vi er uenige med dem. Det som er interessant er når folk på venstresiden og en tidligere leder av LO sier det, så det er og ikke henfaller til propaganda. Ja, for det hun sier, det er at AP og SV driver skremselspropaganda mot reservasjonsretten til fastleger. Det er farlig å rope ulv, ulv, sier hun. Og det er det jo. Det kjenner vi fra eventyret. Det er nok at vi er uenige om store saker, sant? Som dødsaktiv dødshjelp, abort og Israel og slike ting. Men vi behøver ikke lage en masse mytologi i tillegg som vi av og til ser i media og politikk. Og kvinnedagen 8. mars i år, det var en rekord i så måte. Man klarte jo til og med å si at hvis vi skal gå inn i alt som vi hørte på den dagen, at barnet var en del av mors kropp. De gamle grekerne med Hippokrates i spissen, flere hundre år før Kristus, de visste at det ikke var tilfelle. Og etter ultralyden så vet vi det alle. Alle som har født et barn og vært i ultralyd, i dag, vet at dette er et helt eget individ med egne kjennetegn. Vi er dog i slekt. Og i middelalderen visste de det. Ja. Men etter 1968 så er det folk som er akademisk utdannet, så hevder i strid med det alle kan se og finne ut at barnet ikke er et eget individ. Altså, de har opphevet biologien, fordi vi fikk Frankfurterskole i 1968, og noen som sa Frankfurterskole. Den sa det at kjønn ikke er biologisk bestemt. Det er noe som du velger eller former etterpå. Det er jo derfor vi har fått denne nye ekteskapsloven, og vi får 3, 4, 5, 6 forskjellige kjønn i kjølvannet. Og så sa de det at barnet, det er ikke et eget biologisk individ. Det er først når det kommer i en sosial sammenheng at det er et eget individ. Det er ikke noe biologisk gitt. Alt er sosialt gitt. Så det du mener er at denne Frankfurterskolen, som oppstod før og etter krigen, ja, det overtok dominansen i universitetene totalt. Ja. Marcuse, Horkheimer, Adorno. Mens vi hadde en kristen virkelighetsforståelse, en kristen hegemoni for tanke
i samfunnet, så har dette her, er det sosialistisk? Hva er det for noe? Dette er nymarxisme. Nymarxisme. Skikkelig, ordentlig, rød-grønn marxisme. Og det holder på å overta hegemoniet slik at det langt inn i de blå-blås rekker tenkes lignende tanker. Ja. Og de er helt absurd, også imot naturen. En masse kvinner som har meldt seg inn i Høyre, som tror på mer eller mindre av Frankfurterskolens greier fra 1968. Så det er kanskje derfor KrF var forsiktig og satt på sidelinjen. Ja. Men det er i hvert fall bra at Gerd Liv Valla sier sannheten, at reservasjonsretten har ikke nemlig, betyr ikke så mye for abortloven. Vi syns det er synd. Vi syns at vi skulle ønske at det var til brekkstang også imot abortloven. Men uansett så er det viktig å ta vare på reservasjonsretten, fordi at det er en menneskerett for noe. Vi sender rett og slett en takk til Gerd Liv Valla, som gjør debatt mye mer interessant, fordi de tenker selv. Og folk som man kan være uenig med, som sier det som de mener er riktig, og tar avstand fra skremselspropaganda. Og i Norge i dag på nett så har jeg skrevet en takk til Gerd Liv Valla, fordi at hun ser sannheten nå, fordi at for 10-15 år siden så sendte hun en takk til meg når jeg sa sannheten om henne. Det var jo veldig interessant, det må du fortelle. Ja, nå? Ja. Det er egentlig litt langt, men det som skjedde var at Gerd Liv Valla var i store vanskeligheter med presso. Presso påstod at hun faktisk var for dum til å være justisminister. Hun hadde ikke juridisk kompetanse, og hun kunne ikke være justisminister, men hun var dettere til for dum. Jeg var som justispolitisk talsmann for KrF, så ble jeg spurt om hva jeg syns om Gerd Liv Valla. Og da presiserte jeg jo at jeg var uenig med henne i nesten alt. Mer uenig henne med enn de fleste andre opposisjonspolitikere som sa at hun nok var for dum. Så jeg sa jeg var uenig med henne i alt, men dum var hun ikke. Hun hadde intellektuell kapasitet til også å være justisminister. Og da fikk jeg en telefon fra justisministeren to dager etterpå, der de hadde hatt en diskusjon om dette, og da hadde Gerd Liv Valla sagt da på kontoret at hvis det er noen av opposisjonspolitikerne som sier det motsatte av det media vil at de skal si noe, nemlig at jeg er dum, så må det være Anita. Og det hadde jeg altså da gjort dagen etterpå i VG, mener jeg at det var. Så jeg fikk et takk fra kontoret. Media jakter jo i flokk. Det er akkurat et ulvekobbel. Og når de får teften av blod, så biter de til, vet du. Og du vet, det er jo så primitivt å kalle Gerd Liv Valla dum. Men nå har vi ikke, en som ikke er meget intelligent, blir ikke leder av LO. Så at de kunne finne på det i det hele tatt, det var helt besynderlig. Ja. Så det var den historien. Takk til Gerd Liv Valla fordi at hun ikke... Fordi at hun sier sannheten om reservasjonsretten. Og nå har vi ikke egentlig tid til å gå inn i Norge i dag. Men vi kan drive litt PR. Hvis du vil lese Norge i dag og fortelle at en ny regjering har en uforandret situasjon om pressestøtten. Pressestøtten er helt i det blå, sier vi. Men så forteller vi også positive ting. Og fakta om Israel. Og fakta om Israel. Ja, hva vil du si om Norge i dag? Veldig kort. Det er en avis som ikke forteller negative nyheter som alle de andre har når de jakter i flokk. Og vi mener man skal være litt nestekjærlig mot nesten. Og så forteller vi i stedet de store ting. Nyheten om Israel, om vekkelse, og at Gud kan, og det nytter. Takk for at du så på Forum i dag, og nå får du spikerskåne. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen, og menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner Forum i dag. I dag skal vi spørre hvordan kan dette landet som vi lever i, dette herlige landet som vi lever i, og som vi har så mange grunner til å være takknemlige for. Hvordan har det fått sine velsignelser? Hvordan kan det beholde sine velsignelser? Og hvordan kan det bli mer velsignelse over Norge? Og da er det en herlig bedehussang som jeg alltid gledet meg over når jeg var prest i Øygarden. Og den gikk sånn. Vi ber deg om mer enn dråper
strømmer send over oss ned. Sånn er det når det gjelder nåde og velsignelser. Vi ber Gud om mer enn dråper, strømmer send over oss ned. Nå skjer noe veldig interessant akkurat nå. Der kommer en mann fra Amerika som vil be for Norge. Og vi har flere andre også som er kommet til Norge fordi Gud i Amerika har tatt dem til side og sagt, du skal reise til Norge og be for Norge. Det har skjedd flere ganger. Han som kommer nå heter Mark Sartin. Han kommer fra området som er et av de sterkeste i kristenheten, der de driver og jobber i slummen og bygger store og små menigheter. Og han er en menighetsplanter som er med i et nettverk som heter A Billion, altså en milliard. Under stikkordet A Billion, så kan du slå på internett, og så kan du følge med hvor mange som blir frelst i den verden vi lever i hver eneste dag. Og det er det største misjonshistoriekapittel noensinne. Deres mål er altså at det skal bli en milliard frelst før 2025. Og det er nå kommet opp i 360 millioner siden denne tellingen begynte for 6-7 år siden. Og Mark Sartin, som kommer til Norge, han er sekretær for apostel James Davis, som på mange måter står i spissen for dette nettverket som støtter, inspirerer, ber og hjelper hverandre av store og små pastorer over hele verden. Når det er kommet opp i 300-400 millioner frelste, så skjønner du at det er store nettverk involvert sammen med dette apostoliske nettverket som Mark er sekretær for. Og de har en konferanse annet hvert år der de følger opp hvordan det går, som heter Synergize. Og vi var og dekket nettopp Synergize 4 fra Norge i dag i Orlando, USA. Et område for veldig kirkevekst som er veldig sentralt når kristenheten skal innta andre kontinenter i Mellom-Amerika, som ikke ligger så langt ifra, Sør-Amerika, i Asia og i Afrika. Og også er det sendt ut 10.000-vis av amerikanske misjonærer til Europa. Og det begynner i øst, sånn at når den østeuropeiske vekkelsen er sterk nok, så vil tsunamien bare fosse også over Vest-Europa. Men det er én ting som får fart i denne vekkelsen, sånn at ikke Norge og Skandinavia blir liggende i en bakevje, mens det er enorme vekkelser i resten av verden. I Indonesia, som er det største muslimske land i verden, hørte vi fra Alex Abraham, den største kirkevekstpastoren der. De har forfølgelse. De brenner deres kirker i mange områder av Indonesia. Men der har altså, i det største muslimske landet i verden, så har det på 20 år blitt en utvikling der antall kristne har gått fra 4% til 28% av befolkningen, sier de. Det er ikke lett å holde opptelling i et muslimsk land, men det er hva de kristne sier når de kommer på konferanser i utlandet. Og de vil bygge et bønnetårn som er 100 meter høyere enn Empire State Building i Jakarta, Indonesias hovedstad, fortalte denne kirkevekstpastoren med 140 000 i menigheten sin. Det koster 1,5 milliarder og er 100 meter høyere enn Empire State Building. Så halleluja, la oss få et sånn vekkelse i Oslo og Bergen også, og sende et søknad til teknisk etat om et bønnetårn. Det skjer i det fattige Indonesia, så vi må kunne be om vekkelse og velsignelse også over Norge. I Afrika vil det være 1 milliard gjenfødte kristne i år 2050, sier kirkehistorikeren Philip Jenkins. Han er den fremste autoritet på området. Det vokser og vokser. Men da vi hadde misjonskonferanse i Edinburgh i 1910, og sa verdens evangelisering i dette slektledd, og alle kirker fra hele verden var samlet, da var det bare 10 millioner kristne i Afrika. Nå er det 300 millioner kristne i Afrika. Men de ser altså for seg en milliard kristne i Afrika sør for Sahara. Som Morgenbladet skrev i en norsk avis, halve Afrika gjenfødt, skrev de. De var i Ugandas hovedstad Kampala og oppdaget at i frikvarterene ved universitetet i Kampala var det 30 000 studenter som jublet for Jesus, og det var sterke predikanter når de hadde en fritime.
Sånn er verden full av vekkelse som går fram til tross for at vi har et høyeste antall martyrer noensinne. I hele Oldkirken var det kanskje 10-20 000 kristne martyrer under romernes forferdelige forfølgelser av de kristne. Nå har vi 10 000 til 100 000 martyrer hvert eneste år, som er totalt underdekket i våre medier, som benektes og fornektes av UDI når folk kommer fra de landene der kristne dør for sin tros skyld, fordi at islam har dødsstraff for muslimer som konverterer fra islam og til kristen tro. Så sier man i UDI og de norske flyktningemyndighetene, send de tilbake, og man anlegger rettssaker mot dem, for man sier at de hykler tro. Men Iran har høyest kirkevekst i prosent i hele verden. Afghanistan er nummer to. Det er en vekkelse, og nå burde også norske myndigheter ta inn over seg at disse kristne vil ikke vende tilbake til islam uten at livet deres er i fare, og de blir drept og forsvinner dypt inn i fengselet. Det er en ufattelig mangel på kunnskap i det norske utenriksdepartementet og i UDI. De har ikke fulgt med i verden, og vi skulle ønske vi kunne sende medarbeidere deres 10 eksemplarer av Norge i dag, etter hver av de, sånn at de fikk den informasjonen som ikke Aftenposten har, som ikke Dagbladet engang har, som pleier å ha sånne ting, som ikke VG har, og som masse aviser ikke vil ha engang, sånn at de fikk vite situasjonen. Men tilbake til Norge, det er altså forfølgelse, og det er vekkelse overalt. Og det er fantastiske historier å fortelle, som vi forteller i Norge i dag. Og vi vil at du skal høre og lese alle disse historiene, så vi gir deg 5 uker gratis Norge i dag. 5 uker gratis, og du vil få masse historier om at Gud kan, og at det nytter i løpet av den tiden fra innland og utland. Det er bare å ringe 55 92 2900, 55 92 2900, og så får du, så får du avisen. Og vi tror vi gir deg en velsignelse. Og så kan du bestemme når du har hatt et gratis abonnement i 5 uker, så kan du bestemme om du vil fortsette. Det er den billigste avisen av alle i Norge, fordi leserne våre er med å betale og spre den, og offre for at den skal ut til flere og flere husstander. Men i Norge der skjer altså noe spesielt på bønnefronten. Mark Sartin kommer altså fra USA. Og han satt med globusen i hånden, og så sa Gud til han, be for Norge. Han var sekretær for dette svære nettverket, der de nå teller 360 millioner frelste på 7 år. Og så sier Gud til han, dra til Norge, altså til vårt land, der det ikke skjer det samme som i Indonesia, og i Afrika, og i Kina, og alle de andre stedene, og i Østeuropa. Og han måtte bare knele ned. Gud viste han Norge og la det på han. Og så kom det klart for han at i grunnlovsåret, når han fikk høre at vi hadde grunnlovsjubileum, 200 år for grunnloven 2014, vi fikk den på Eidsvoll i 1814, så var det spesielt viktig å be at vi måtte beholde vår kristenarv, som Stortinget tok ut av grunnloven vår 21. mai i 2012. Men først og fremst er det viktig å be for sjelers frelse. Og så kom det på hans hjerte at man skulle be for hver enkelt menighet, hvert enkelt fylke, for hele Norges karte. Og der det var mulig etter hvert å ha en fast dag, instituere en fast dag, eller en fast uke, en fast bønneuke, der en ved navnsnevnelse ba for hvert eneste husstand i landet, i den grad vi kunne fremskaffe disse navnene. Så den aksjonen er nå i gang, og Norge i dag, vi prøver å sponse den, heie på den, be for den, støtte den. Og Provisjon Norge blir det mer om disse tingene. Jan Hanvold, han har jo samlet bønnebarna, 100 000. Og han fikk fra Gud 1 million frelste sjeler i Norge. Og det er det som må til hvis Norge skal fortsette som en kristen nasjon. Sier vi mindre enn det, ja, da gir vi opp landet for Jesus, og det gjør vi ikke. Så nå ber vi for dette, at vekkelsens ild og strømmer av nåde kommer over Norge. Gud velsigne deg, så er vi med å be. Og så følger dette programmet. Ha en fin dag, og velkommen tilbake på forum i dag og Speakers Corner.